Velkommen til Meny Sandesjøtunet, stedet hvor folk møtes. Da er vi med. Da er vi med, gutter. Det er full fart, Karl Johan. Gratulerer. Jo, takk. Det her er jævla gøy. Du fikk det til. Det er veldig gøy. Det er moro at folk kommer. Det er moro. Petter, hva har du å si til showet som i Skråvika nå under Stavernfesten? Veldig moro. Rock på fullt. Det er bare å stå på. Tommelen opp. Gamle grupper. Topp folk. Dette ruller det, Karl Johan. Det her er veldig bra. Jeg har gåsehud. Det er ikke noe mer å si. Party Skråvika. Allsang. Nærmere 1000 mennesker inne. Hør nå. Jeg kan jo ikke synge. Det er Stavernfesten. Første dagen. Det er kjempesuksess. 100 mennesker inne. Og Karl Johan, hva hadde du forventet? Ikke fullt så mye. Jeg hadde ikke det. Jeg er bare overveldet. Jeg er glad. Ja. Ja, jeg tror artistene de kommer og de sier så unikt sted, så bra, og så god service, og så hyggelig menneske. Det er plass i morgen i Skråvika, og denne kvelden går vi litt inn i minneboka til, en av de store i Stavern. Ja, det er det. Og det er veldig moro for Kopp som står her og spiller, og guttene har stått her og spilt for 40 år siden, og gamle gutta bak her, og ungdommen, de koser seg. Men som sagt, i morgen, er du glad i Palmesus og Tomorrowland, så bør du komme. Velkommen til Meny Sandesjøtunet, stedet hvor folk møtes.